Kan du nusse? Kan du nusse? Nusse? Kan du nusse? Mariel, hvor stor er du? Hvor stor er du? Så stor! Og så kan du vinke. Kan du vinke? Hallo, hallo. Og så kan du klappe. Klappe. Kan du klappe? Ja, bra. Og nusse. Og danse litt. Kan du danse? Danse. Vil du danse? Danse litt.